Via della conciliazione og forsoningen. Via della conciliazione er en triumfgate som fører opp til tempelets forgård. Etter lutringen over Englebroen og redningen foran Castel Sant'Angelo skulle den vandreren kunne gripes av en opphøyt stemning som gradvis steg når man nærmet seg målet i enden av gaten. Der for enden kneiser Michelangelos kuppel i full høyde bak tempelgavelen over hovedinngangen. Kuppelen, som ble kalt Romas åttende høyde da den sto ferdig, reiser seg over en strukket sylinder og skyter i været som en gotisk spissbue. Slik har det ikke alltid vært opplevd. Der gaten løper nå, lå det opprinnelig tett i tett med middelalderhus, som man måtte forsere gjennom smale gater før man kom frem til kirken. Da så man straks at noe var feil med den nye katedralen. For da kirken sto ferdig i 1614, etter over 100 år med bygging, oppdaget man at hovedfasaden skjulte over halve kuppelen når man sto på plassen foran. I tillegg var fasaden blitt altfor bred, nærmest som en lang boligblokk. Hjertefeilene. Disse hjertefeilene var ikke Michelangelos skyld. Han ønsket opprinnelig å bygge en sentral kirke, der interiøret var formet som et gresk kors med korte armer som sprang like langt ut fra midt under kuppelen. Denne ideen ble egentlig lansert av hans forgjenger, arkitekten Donato Bramante, og samsvarte med en gammel tradisjon for at gravkirker eller martyrier skulle markere livets sluttpunkt. Hvis planen var blitt fulgt opp, ville hovedfasaden ha ligget så tett innunder kuppelen at den ville vært synlig nesten helt frem til man nådde inngangsdøren. Årsaken til denne miseren var at presteskapet ville gå i prosesjoner. 50 år etter Michelangelos død ble det nemlig bygget til et langskip av arkitekten Carlo Maderno, og dermed forsvant kuppelen bak i Simpson sett fra plassen. Fra da av startet en diskusjon som varte i flere hundre år om hva man skulle gjøre for å rette opp feilen. Den første som grep fatt i problemet var Bernini. Han gjenopptok Madernos planer om å reise to tårn, ett på hver side av fasaden. Begge arkitektene mente vel at ekstra vertikaler ville hjelpe på høydevirkningen. Men fundamentene ga etter da man var kommet til Gesimsen og byggingen stoppet opp. Derfor ble fasaden liggende der, og enda bredere enn før. I 1650-årene fikk den samme Bernini i oppdrag å utforme plassen foran kirken. Nå tok han frem gamle planer fra 1400-tallet om å lage rette gater gjennom den tette bebyggelsen foran kirken. Da ville det sikkert bli avstand nok til at kuppelen ble synlig. Også den ideen ble stoppet. Det ble for dyrt å ekspropriere en hel bydel. Men etter hvert oppsto et argument om at det kanskje var bra som det var. For i mellomtiden hadde Bernini uttenkt Petersplassen som et av barokkens mektigste plassrom. Og det lar seg jo ikke nekte at effekten vil bli styrket når man sånn plutselig kom ut på et hav av plass etter først å ha kveilet seg gjennom trange gater. Og slik enhver begavet arkitekt gjør når en idé ikke går, snudde Bernini på hælen og rendyrket det motsatte. Nå vil han lukke plassen enda mer og foreslå å bygge en paviljong rett for enden av der paradeveien skulle ha brutt gjennom. Denne paviljongen ble aldri oppført, for drømmen om en redningsaksjon på Michelangelos vegne ville ikke dø. I løpet av 1700- og 1800-tallet dukket det stadig opp planer om triumfveien, for problemet med den sunkne kuppelen og den brede fasaden var der like fullt. Forsoningen. Først på 1900-tallet ble Via della Conciliazione bygget som en gigantisk form for arkitektens trøst. Da var Roma styrt av Benito Mussolini, en diktator som ikke vørte penger, og som selv svingte hammeren mot det første huset i 1936. I mellomtiden var Roma også blitt hovedstaden i et samlet Italia, og paven, som var blitt fratatt sin by, satt og furtet som fange i Vatikanet og ville ikke komme ut.
Det kunne han ikke fortsette med, og i 1929 ble man enige om å fordele restene og samtidig opprette Vatikanområdet som en egen ministat med paven som overhode. Og enigheten skulle feires med arkitektur. Som en stor gest tok man frem de gamle planene om en triumfvei og kalte den for Forsoningsgaten, for å synliggjøre at kontakten var gjenopprettet mellom kirken og Italia. I det hellige året 1950 sto alt ferdig, og kuppelen ble endelig synlig i sin fulle velde fra stedet der Via della Conciliazione begynner. Når man nærmer seg, synker kuppelen riktignok gradvis ned bak i Simsen som før, men man har i alle fall sett den i sin helhet og kan bevare den i sinnet. Fra det samme stedet ser man heller ikke den brede kirkefasaden. Det skyldes et raffinert grep med to tverrfløyer som smaler sikten i enden av Via della Conciliazione. Disse fløyene dekker til hjørnene slik at bare kirkens midtparti er synlig. Midtpartiet er smalt og er formet som en tempelfront med en gavl på toppen som peker oppover. Dermed betones høyden og sammenhengen med den kneisende kuppelen over. En triumfallé av små obelisker leder de vandrende frem mot den store obelisken som står midt på Petersplassen. Obeliskene står på rekke, men rekkene buer seg ut på midten og omformer gaterommet til en langstrakt oval som favner om den gående. Og obeliskene bærer lykter på spissene, har benker ved foten og alternerer med potter og palmer, som den gangen langs Jesu seiersinntog inn til Jerusalem. Euroseddelen. Slik har Via della Conciliazione fått en videre mening enn bare å skulle rette opp en gammel feil i enden av løpet. Som gate er den brukt som symbol på ønske om åpne forbindelser mellom nasjoner. I likhet med eurosedlene, som er illustrert med broer, dører og vinduer, som uttrykk for det samme. Gaten er også et eksempel på hvordan byen Roma har en egen evne til å følge opp sine helhetstanker, selv om det tar århundrer å gjennomføre dem. Vandringen til Peters grav er en slik progress, der både Bernini og Mussolini har vært med på å synliggjøre stadiene fremover. Hver tid har villet det samme, men ikke likedan. For den moderne pilgrimen deles ruten i to av buldrende trafikk før han kan ta fatt på den siste prosesjonen mot Petersplassen, der velkomsten venter. Og trafikken, den blir nok også fjernet etter hvert.